Det var en gang for lenge siden I India. Ja, du har sikkert hørt om landet India. Det ligger langt, langt borte på den andre siden av jorden. I dette landet, langt inne I junglen, var det en gang en gutt som vokste opp sammen med en ulvefamilie. I junglen det mange far, men Mowgli, som gutten ble kalt, fikk mange venner som alltid passet på ham. Du skal få høre om alle sammen. Det Bagheera, den svarte panteren, som en klok og påpasselig venn, som alltid til stede når Mowgli trenger hjelp. Bjørnen Baloo en søvnig brun bjørn, som får gå I fred fordi han bare spiser røtter og nøtter og honning. Baloo lærer også bort jungelloven. Den skal du få høre om senere. Du kommer til å treffe apene og den menneskeetende tigren Shere Khan, pytonslangen Ka, som hypnotiserer alle sine ofre før han kveiler seg rundt I og presser luften ut av dem, treffer du også. Historien begynte en tidlig morgen I junglen, like før solen hadde stått opp. Ulvefar våknet etter en god lur. Han strakte seg, gjespet og spilte ut potene sine. «Grrr», sa han. «Jeg får vel gå ut og se og finne noe mat til oss.» Rett utenfor huleinngangen fikk han besøk av sjakalen Tabaki. Den lusket omkring og var som alltid på jakt etter mat. Ingen av dyrene I junglen var spesielt begeistret for sjakalene. De var slu og smiskete og ikke til å stole på. De jaktet ikke selv. De spiste etterlevninger av døde dyr eller rester av dyr andre hadde drept. Nå spurte Tabaki ulvefar om han hadde noen rester å avse. «Vi har ikke noe mat igjen», sa ulvefar. «Jeg var akkurat på vei ut for å jakte.» «Men et gammelt bein det vel alltid mulig å oppdrive, hva?» Ulvefar tilbydde ham beinet for å bli kvitt ham fortest mulig. Før Tabaki forsvant med beinet mellom tennene, frydet han seg over å kunne komme med en lite hyggelig nyhet. «Den store tigren Shere Khan skal visstnok jage I fjellene nå.» fortalte han. Shere Khan var kjent for å tirre på seg menneskene I landsbyen fordi han drepte kveg. Menneskene satte så fyr på gresset for å skremme vilddyrene vekk. «Det har han ikke noe rett til», sa ulvefar opprørt. «Ifølge jungelloven skal ingen skifte jaktområdet uten først å ha spurt rådet.» «Jeg skal overbringe beskjeden», sa Tabaki, I det han fornøyd over å ha laget misstemning hos ulvefar, lusket inn I junglen igjen. Jungelloven, som en svært fornuftig lov, forbyr også alle de ville dyrene å drepe mennesker. Dyrene vil helst leve I fred med menneskene for å unngå at de trenger inn I junglen og hevne seg på dyrene. De synes menneskene noen feige, forsvarsløse og svake skapninger, men de har likevel stor respekt for menneskenes våpen og deres evne til å lage ild. Da ulvefar kom ned til elven denne morgen, hørte han en merkelig og ukjent lyd. Han gikk for å se, og der, under en busk, lå et lite menneskebarn inntullet I palmeblader. En liten gutt. Ulvefar tok gutten forsiktig mellom tennene og bar ham tilbake til ulveflokken. «Så søt han sa ulvemor, stakkars liten som har blitt forlatt av sine foreldre.» «Jeg vil ta ham med meg som min egen unge», sa hun med kjærlig røst. «Jeg synes han ligner en frosk. Jeg vil kalle han Mowgli.» På junglens språk betyr Mowgli froskegutt. Da med ett kom Shere Khan duskende. «Denne gutten min», sa tigren. «Jeg skal bringe ham tilbake til menneskene.» «Å nei du», sa ulvemor. «Ikke prøv deg. Vi vet at lar vi deg ta vare på gutten, kommer du bare til å spise ham. Menneskeungen vår den, og vi skal, men med Baloo, lære den junglens lover. Se og kom deg unna din sleipe tiger, sa ulvefar. Shere Khan lusket av gårde, mens han fylte junglen med et fornærmet tigerbrøl. Hva skal vi gjøre, sa ulvemor til ulvefar. Vi må vise menneskegutten til alle de andre I flokken. Hvordan tror de vil ta imot ham? De tok med seg Mowgli til flokkens møtested, store klippene. Her hadde alle samlet seg etter at nyheten om menneskebarnet var blitt kjent. Akela,
Den store, grå og kloke ulven i flokken var høvdingen. Akela ropte ut til de andre oppe fra steinen sin. «Pass vel på, ulver! Vi skal ta vare på og beskytte Mowgli mot alle junglens farer!» «Gutten er min!» hørte de Shere Khan snerre et sted inne i junglen. «Jeg skal drepe han!» «Som dere hører, må dere spesielt passe på at ikke Shere Khan får komme Mowgli for nær», sa Akela, tydelig bekymret. Det eneste dyret utenfor flokken som får lov til å være med på alle rådsmøtene, er bjørn Baloo. Nå satte han seg opp og brummet. «La menneskegutten få leke med alle ulvebarna. Jeg skal ta meg av undervisningen, slik at han blir et fullverdig medlem.» «Baloo har talt», sa Akela, og møtet ble hevet. En svart skygge dumpet plutselig ned fra trærne. Det var panteren Bagheera. «Jeg har også rett til å tale i denne forsamling», sa han. «Menneskene og ungene deres er svært kloke, så han kan bli til en god hjelp for oss.» «Lenge leve Mowgli!» ropte han ut. Slik gikk det til at Mowgli ble tatt opp i ulveflokken. Årene gikk, og Mowgli lærte seg etter hvert alt som var nødvendig for å overleve i junglen. Han lærte å etterligne lyder, jakte og drepe. Han lærte lyden av flaggemusa som tar seg en hvil i trærne, og av fiskene som plasker i vannet. Den svarte panteren Bagheera lærte ham å klatre i trærne, og snart kunne han svinge seg fra gren til gren nesten like fint som en gråape. Baloo lærte ham å svømme like fort som han kunne gå, og å snakke jungelspråket som alle dyrene skjønte. Det hendte Mowgli ble nysgjerrig, og om nettene pleide han å snike seg inn til landsbyen. Der kikket han inn av vinduene for å se hvordan menneskene levde. Han stolte ikke på de, for Bagheera hadde vist ham en kasse med en fallem i. Det var fort gjort å bli fanget i denne. Mowgli vokste seg stor og sterk. Ulvemor hadde tatt like godt vare på ham som de andre ulvebarna sine. Ulvebarna var Mowglis beste lekekamerater. Ulvemor og ulvefar imidlertid ofte minnet ham på at han måtte vokte seg for tigren Shere Khan. Shere Khan krysset hele tiden sporet hans i junglen. Bagheera, som hadde øyne og øre alle steder, sa rett ut at Shere Khan kom til å drepe ham hvis Mowgli var uforsiktig. Men Mowgli bare lo og svarte, «Jeg har jo ulveflokken, og så har jeg deg, og bjørnen Baloo. Hvorfor skulle jeg være redd?» «Hvor mange ganger har jeg sagt deg at Shere Khan er din fiende?» «Så mange ganger som det er stjerner på himmelen», svarte Mowgli. «Hør nå på hva jeg sier», sa Bagheera. Mowgli tidde og hørte på hva den svarte panteren hadde å si ham. «Skynd deg ned til menneskene i dalen og ta med deg tilbake noen av de røde blomstene som de har der», befalte han. Med de røde blomstene mente Bagheera illen. Illen hadde alle dyrene i junglen stor respekt for. Den representerte både fare, ødeleggelse, smerte og død. «Jeg går», svarte Mowgli, og ruslet av sted. Da han var kommet et godt stykke ned i dalen, gikk han innom ulveflokken. Ulvemor så straks at det var noe i veien, og spurte Mowgli hva som var skjedd. «Å, det er bare Bagheera som prøver å skremme meg med Shere Khan», svarte Mowgli. Han fortalte ulvemor om oppdraget Bagheera hadde gitt ham. «Du får ta med deg ulvebroren din», mente ulvemor. «Han er sterk og klok og kan beskytte deg mot farer på veien.» Dette lovte Mowgli å gjøre, og sammen med ulvebror gikk de ned mot landsbyen. De kom fram først ut på natten. Mowgli gikk bort til den nærmeste hytten og tittet inn gjennom ruta. Ulvebror holdt vakt godt skjult oppi et tre. Mowgli ble, som alltid, slått av tanken på hvor lik han var disse skapningene i det han fikk øye på mannen inne i huset. Mannen var i ferd med å samle glødende trekull i en kurv. Denne satte han så utenfor døren. Mowgli listet seg forsiktig bort til døren, tok kurven og smøk seg forsiktig vekk.
På veien tilbake til leiren blåste han stadig på kullene, slik han hadde sett menneskene gjøre for å holde de glødende. Et stykke opp i lia møtte de Bagheera. Han var glad Mowgli hadde greid å få tak i de røde blomstene. «Ta godt vare på de», sa han. «Du kan få bruk for de fortere enn du aner.» Tilbake i leiren lagde Mowgli et bål av glørne og tørre kvister. Hele dagen satt han og passet ilden slik at den ikke skulle slokne. Om kvelden skulle det være rådsmøte. Det skulle velges en ny høvding. Den tidligere høvdingen, Akela, klarte ikke lenger å drepe. Og når en høvding ikke lenger greide å drepe, ble han kalt den døde ulven. Shere Khan så på seg selv som den naturligste etterfølger til høvdingvervet. Mowglis ulvefamilie og venner var ikke enige i dette. De mente den nye høvdingen måtte være en som tilhørte flokken. Det ble snart en hissig stemning. Dyrene prøvde å overdøve hverandre. Til slutt måtte en av de eldste ulvene skjære gjennom levende for å roe ned gemyttene. «La oss nå høre hva den døde ulven har å si», ropte han. Akela, som hadde ligget rolig på bakken og trist betraktet sine tidligere undersåtters oppførsel, løftet på hodet og sa, «Jeg har vært høvdingen deres lenge, og ikke en eneste gang i denne tiden har noen blitt fanget eller lemlestet. Så lot dere meg med viten og vilje gå løs på en utvill bukk, slik at alle skulle se at jeg var svak og kraftløs. Det var lurt gjort, og dere har nå rett til å drepe meg. Etter jungelloven må denne kampen utkjempes av en av gangen. Hvem vil kjempe mot meg?» Ingen svarte, for ingen hadde lyst til å kjempe mot Akela. Shere Khan brøt til slutt tausheten. «La Akela leve den korte stunden han har igjen», sa han. «Det er menneskeungen vi burde kvitte oss med. Han har nå i 10 år laget bare bråk i jungelen. Jeg hater ham inderlig, og det er på tide at jeg får kloa i ham.» Mange ble dratt med av disse ordene. De hisset seg opp og ropte, «Menneske, menneske! Send ham tilbake dit han kom fra!» Shere Khan svarte, «Nei, la heller meg få drepe ham. Sender vi ham tilbake til de andre menneskene, har vi snart alle i landsbyen etter oss.» Akela løftet igjen hodet sitt og sa, «Mowgli har aldri, så lenge han har levd her, brutt en eneste jungel. Han har spist maten vår, sovet i leiren vår, han har drevet viltet sammen med oss.» Nå hevet Bagheera røsten. «Jeg kjøpte ham fri med en okse den gangen han ble tatt opp i flokken. Det er mulig, en okse ikke er så mye verdt. Men Bagheeras ære, det er noe jeg vil kjempe for», sa Bagheera bestemt i røsten. «Han er vår bror, unntagen i herkomst», fortsatte Akela. «Og dere vil drepe ham her? Dere er ikke annet enn en flokk med øslinger. Dere er sveklinger som nå vil gå løs på et uskyldig menneskebarn. Hadde mitt liv vært mer verdt, skulle jeg offret livet for Mowgli. Men siden det snart er slutt for meg likevel, lover jeg at jeg ikke skal blotte en tann hvis dere bare lar Mowgli få være i fred. Går dere med på dette, slipper minst 3 av dere å miste livet. Dette er det jeg kan gjøre for å spare dere for den skammen det er å skulle drepe en bror.» Mange av ulvene samlet seg rundt Shere Khan. «Han er et menneske!» ropte de. Mowgli, som var trist og opprørt over ordene han hadde hørt, tok kurven med glør og kastet de på marken. Vinden blåste på glørene, og snart begynte det å brenne i det tørre gresset. Mowgli tok en gren og satte den i brann. Samtidig tok han grenen og svingte den over hodet på dyrene, som krøp sammen i redsel. «Mowgli er herre over dem», hvisket Bagheera beundrende til ulvemor. «Aldri skal det bli noe krig mellom ulveflokken og Mowgli.» Mowgli gikk bort til Shere Khan og satte flammen opp under nesen på tigren. Den ble så redd at ørene lå langs med hodet, og han ba om nåde. Pipen av dødsangst rømte Shere Khan inn i junglen. «Nå vet jeg at du er et menneske, og ikke en menneskeunge lenger», sa Bagheera, som tydelig var stolt av det Mowgli hadde gjort.
Etter denne episoden skjønte Mowgli at han måtte greie seg alene. Han ville ikke lage flere problemer for ulvefamilien sin. Nå skulle alt han hadde lært om å overleve i junglen settes på prøve. Mowgli likte å leke med apene. Han syntes det var spennende å svinge seg frem og tilbake høyt oppe mellom trærne. Ingen av dyrene i junglen ville ha noe med apefolk å gjøre. Baloo var ikke noe glad for at Mowgli lekte med dem. «Hør her», sa Baloo, «jeg har lært deg alle lovene. Apefolket har ingen lover. Derfor vil jeg ikke at du skal være sammen med dem. De bare bråker, skriker og drar seg hele dagen.» Mowgli hørte ikke på ham og fortsatte å være sammen med apene. En dag foreslo en av apene at de skulle ta med seg Mowgli på en lang reise innover i junglen. De ville dra til spøkelsesbyen som var deres hovedkvarter. Denne byen var et farlig sted som ingen av dyrene oppsøkte frivillig. Apene visste at Bagheera og Baloo passet på at det ikke skjedde Mowgli noe. De lusket hele tiden rundt på bakken og passet på hva de foretok seg med Mowgli oppe i trærne. De passet derfor på at de var godt skjult av tretoppene slik at de ikke kunne ses fra bakken. De tok Mowgli mellom seg og dro av sted. Mowgli hadde ikke lyst til å dra til spøkelseslandsbyen. Han kjempet imot så godt han kunne, men til ingen nytte. Nå skjønte han hva Baloo hadde ment med at han måtte passe seg for apene. De var ikke så snille som han hadde trodd. Han ropte om hjelp så høyt han kunne. Bagheera og Baloo hørte ropene, men de kunne ikke se ham oppe i trærne. «Gi oss Mowgli tilbake», ropte de til apene. Apene bare lo og hoppet videre fra tre til tre med Mowgli mellom seg. Mowgli var redd han skulle falle ned. Etter en stund fikk han øye på fuglen Chili. Den vesle fuglen fløy omkring mellom trærne. Mowgli ba den om å legge merke til hvilken vei apene tok med ham, slik at han kunne varsle Bagheera og Baloo nede på bakken. Det lovet Chili å gjøre. Han fløy straks ned mellom lianene til Bagheera og Baloo for å gi beskjed om hvilken vei de skulle følge etter. Baloo og Bagheera var helt ute av seg av sinne. Hvordan kunne apene finne på å ta Mowgli? «Hva skal vi gjøre?» sa Bagheera. «Vi kontakter pytonslangen Ka, som apene er så livredde for. Han kan hjelpe oss med å befri Mowgli.» De la på sprang oppover i fjellene hvor de visste at Ka lå og solte seg på en berghylle. Ka var en pytonslange på nesten 4 meter. Den var ikke giftig, men den hadde enorme krefter. Den kunne knuse flere apekatter med ett eneste slag med kroppen, og den kunne klemme alt liv ut av byttet sitt når den kveilet seg rundt det. Baloo og Bagheera fortalte hva som hadde skjedd med Mowgli. «Får jeg lov til å være med?» sa Ka, før Baloo og Bagheera hadde rukket å be ham om det. «Apekatter frykter ingen andre enn meg», sa Ka stolt. Chili hadde varslet de om at apene var på vei til spøkelseslandsbyen. Baloo, Bagheera og Ka startet på den lange reisen dit med det samme. De ville trenge hele natten for å nå dit, så det var bare å komme seg av gårde. Tidlig neste morgen var de kommet frem. De så straks spor som tydet på at apene og Mowgli hadde kommet frem allerede. «Jeg stikker for å se om jeg kan se dem», sa Bagheera. «Du må passe deg», sa Baloo. «Får de tak i deg, så rop om hjelp, og vi kommer med en gang.» «Jeg skal passe meg. Ingen lurer meg», sa Bagheera. Bagheera snek seg frem på magen. Han prøvde å gjøre seg så liten som mulig for at apene ikke skulle oppdage ham. Mowgli hadde de plassert i fangehullet hvor mange giftige slanger holdt vakt over ham. Mowgli var ikke redd i det hele tatt. Han kunne jo jungelspråket og gjorde seg straks venn med alle slangene. «Tsss, sa lederen for slangene. «Husk at du ikke skal tråkke på oss.» Og Mowgli satt så rolig han kunne for ikke å skade dem. I mellomtiden hadde både Baloo og Ka klart å komme seg under bymuren uten å bli oppdaget. Bagheera var derimot uheldig. Han ble oppdaget, og apene kastet seg over ham. De hadde bestemt seg for å drepe Bagheera. Mowgli så hva som skjedde, og han ropte til Bagheera så høyt han kunne. «Rull deg rundt og kast deg ned i brønnen! Apene er redd for vannet!»
Nå var også Baloo og Ka kommet med I kampen. Ka reiste seg opp og slo til med hele den lange kroppen sin. En, to, tre, fire, nei fem apekatter ble slengt til døde mellom steinene. Resten av apeflokken flyktet opp på bymuren. Løp, løp, ropte Ka. Bagheera og Baloo løp bort til Mowgli. Han hev seg opp på ryggen til Bagheera, og sammen flyktet de av sted. Apene sto som forstenet og stirret på Ka. Før Ka smøg seg av gårde etter de andre, fikk han apene til å love at de ikke måtte røre seg flekken før langt ut på neste dag. Hvis de rørte seg flekken, så skulle de få med han å gjøre. Baloo, Bagheera og Mowgli var alt kommet langt av gårde. «Hvordan klarte dere å finne meg?» spurte Mowgli. «Du kan takke dine kunnskaper om junglens språk for det», svarte Baloo. «Fuglen Chili viste oss veien hit.» Etter en stund ble de slitne og satte seg ned for å hvile litt. «Vi venter her til Ka kommer», sa Mowgli. Etter en lang stund kom Ka. «Du reddet livet mitt», sa Mowgli, og tok et godt tak rundt halsen til Ka og ga ham en stor klem. «Husk nå på hva du har lært», sa Ka. «Gå ikke alene uten at du føler deg trygg, og hør på gode råd fra vennene dine. Nei, nå må jeg komme meg hjem til hyllen min.» Dermed forsvant den store slangen lydløst gjennom gresset. «Hopp opp på ryggen min, Mowgli, så drar vi hjem», sa Bagheera. Mowgli var så sliten og trøtt at han ikke våknet da de langt om lenge var hjemme igjen. Bagheera la Mowgli forsiktig ned ved ulvemoren sin I hulen uten at han våknet. Ulvemor ble veldig glad for å se menneskebarnet sitt igjen. Mowgli ble hos ulvefamilien sin I en stund for å samle nye krefter. Etter noen dager bestemte han seg for å dra ned til landsbyen igjen. Rundt landsbyen på de små slettene var det mange kveg som gikk og gresset. De små gjeteguttene ble redde da de så Mowgli. De skrek og bar seg og løp det forteste de hadde lært hjem. Mowgli fortsatte mot landsbyen fordi han var så skrekkelig sulten. Da han kom inn I byen, samlet folk seg rundt ham. En av disse var en stor, kraftig mann. Han var høvdingen I landsbyen. «Hvem du, og hvor kommer du ifra?» spurte han. Mowgli skjønte ikke høvdingens språk. Han kunne bare jungelspråket, og hadde aldri lært å snakke slik menneskene gjorde. «Å, stakkars gutt», var det en kvinne som ropte. «Se på de ulvebitten han har på bena. Jeg tar ham med hjem og steller ham.» Høvdingen syntes det var I orden, men hun måtte passe på at han ikke rømte tilbake til junglen. Denne kvinnen hadde selv mistet sin nyfødte sønn for flere år siden. Ulvene hadde tatt med seg kurven, hvor barnet lå og sov om natten. «Jeg synes han ligner på Natto. Kanskje du min savnede sønn?» undret kvinnen. Mowgli var litt urolig. Han hadde aldri vært inne I noe menneskehus før. Han likte imidlertid godt melken og maten han ble servert, og etter hvert følte han seg trygg. Den snille kvinnen som tok seg av ham, lærte ham navnet på alt de hadde I huset. Mowgli var flink til å lære. I junglen hadde han lært hvordan han skulle uttrykke lyder. Snart kunne han snakke noen ord av menneskespråk. I 3 måneder var Mowgli nesten ikke utenfor byportene. Han var veldig ivrig og opptatt av å lære av de snille menneskene. På landsbyen I India det slik at et par gutter hver morgen frakter kveget ut på markene. Mowgli hadde fått denne oppgaven sammen med en annen gutt. Disse dyra, som kunne trampe ihjel et menneske, fant seg I at guttene hang rundt dem og pisket dem for at de skulle gå I flokk. Mowgli ba den andre gutten om å dele flokken I 2, halvparten med okser og den andre halvparten med kuer og kalver. De førte dyra over jordet og inn I krattet. Der fikk Mowgli øye på Akela. «Hva gjør du her?» spurte Mowgli. «Jeg har ventet I flere dager», svarte Akela. «Shere Khan går rundt I området her. Han venter på en passende anledning til å... Derfor jeg her for å varsle deg», sa han. «Kan du varsle meg hvis du ser ham igjen?» spurte Mowgli.
Det skal jeg gjøre, svarte Akela, og ruslet sin vei. Hver dag gikk Mowgli ut med kveget, og han speidet hele tiden etter Akela. En dag fikk han øye på den gamle ulven. Akela, Akela, ropte Mowgli. Har du sett Shere Khan? Ja, han i Djevledalen, ikke så langt unna her, sa han. Det tydelig at han klar til å slå til nå. Kan du hjelpe meg med å skremme kveget opp denne lia, så kanskje vi klarer å få hele flokken ned i dalen? Mowgli visste at hvis han klarte dette, ville ikke Shere Khan ha en sjanse til å komme seg unna kvegets hover. Akela og en av de andre ulvene som var kommet til, tok til å ule og bjeffe. Det ble snart fart på flokken. Tror du Shere Khan har fått teften av dyra ennå? Spurte Mowgli. Det har han nok ikke. Vinden blåser i feil retning. Jeg tror vi har ham i fella nå, svarte Akela. Dyrene var nå i full fart på vei nedover fjellsiden mot Djeveldalen. Shere Khan fikk øye på den store flokken som var på vei rett mot ham. Han lette fortvilet etter et sted å komme seg unna, men flokken kom nærmere og nærmere. Han hørte jungelhylene fra Mowgli og ulvene, og skjønte at kampen var tapt. Shere Khan døde der i Djeveldalen, trampet i hjel av kvegflokken. Gutten som passet kveget sammen med Mowgli hadde løpt tilbake til landsbyen med det samme ulvene hadde begynt å ule. Snart var hele landsbyen kommet til Djeveldalen, der de fant Mowgli sittende mellom to ulver med lik av tigeren Shere Khan foran seg. Og etter dette ble Mowgli helt både hos dyren i jungelen og menneskene i landsbyen. Ulveflokken ville gjerne at han skulle bli deres nye høvding, men det ville ikke Mowgli. Han ville være fri til å omgås de han ønsket, både dyr og mennesker. Mange år senere var Mowgli blitt en voksen mann med kone og barn, men det en annen historie.